Det vil jeg se langs veien til nå. Ja, fjell. Mm. Fjell, fjord, vann, hav. Sebbi, puer. Vi har ikke sett hest. Nei, jeg trodde det var hest. Mm. If I one day die of fast traveling downwards on a bike, remember, yeah. I died with a smile on my face. Ja, det er bra. Det er min quote. Mm. Ja.